Hallo, jeg heter Ravi, og jeg vet at det er litt pysete å si, men jeg er ikke så glad i karuseller. Sånn er det bare. Og det var teit av oss å ha en videoidé med Tivoli, men sånn ble det bare. Jeg er så glad ikke man skal... Ja. Vi har jo egentlig ikke om det blir bra, om det kommer til å gå bra, liksom. Og noen ganger så må man lide for kunst. Mens tekoppene svimla rundt med oss oppi, kom den første varme, ugne følelsen. Men jeg klarte å holde maska. Etter 3-4 barnekaruseller fikk jeg en ny, enda vondere følelse i magen. Så ble jeg satt opp i en diger karusell. Litt som en huske, egentlig. Og det var bare å klistre på og smile så godt jeg kunne. Det føltes ikke så bra, og verre skulle det bli. Regissør Hans Lucas ville ha meg opp i en svær monsterkarusell, den største og verste attraksjonen på hele Tivoli. Er du dårlig, Ivar? Var det gøy? Ja, det var gøy. Var det gøy? Ja, det var veldig gøy. Sånn er det å lage musikkvideo. Noen ganger er det rett før du må kaste opp, rett og slett. Er du kvalm? Her burde gitt meg kjær luftetur, men du i huet mitt, der er det du og bare du. Venninna mi tenker at du tenker på hun, men du mitt, der er det du og bare du. Yeah. Hei, du heter Ravi, og du ringer fordi du måtte ha tak i meg. Og jeg husker deg, kanskje så vidt, men det var ikke så mye å huske gitt. Er det det du kaller for søt musikk? Er det din definisjon på romantikk? Du stod ved veggen, skulle se spennende ut, så var det ut som en typisk Oslo gutt. Jeg så deg stå der med et rart blikk, men det gjorde ikke mye inntrykk. Jeg er så drittlei hvordan dere gutter har blitt. Ikke et pip ut av
til TV. Jeg fikk lav til kick. Se og lær deg noe bedre. Sjekke triks. Hallo, møt meg.